Her, ja. Her har du fylt opp med metallspon. Er det metall? Det stemmer. Det er magnesiumspon. Det er et metall som brukes i lettmetallslegeringer og sånne ting. Dette skal bli rundt 2000 grader. Så det burde holde. Kan egentlig bare kaste pølsene forbi, da. Så er de ferdige når vi kan ta imot på andre siden. Så legger vi vann på kjøttet, da. Jeg har gått for pølse da, i dag. Jeg tok fire koteletter, men vi kan kanskje bytte litt på. Jeg vil gå helt ned der, ja. Ja. Var litt ordentlig varme på kotelettene, vel? Ja, ja. Fordi det er tjukkere, vet du. Pølsene. Pølse kan jeg... Pølse går litt fort, vet du, så ligger de høyt. Da er jeg bare fire grill, da. Fyre grill. Kaliumpermanat og glycerol. Du går for den, ja. Kaliumpermanat og glycerol er jo noe enhver hobbykokk bør ha i skapet sitt. Se der, ja. Da er det bare å trekke seg inn. Da går hun, da. Det er klassisk når du griller. Du får deg blaffer, så roer det seg litt. Så roer det seg litt ned, og så får du en fin undervarme. Og i en klassisk norsk grillhverdag er det omtrent du har fått på kjøttet, det har begynt å boble litt, og så kommer regnskuren. Det er en ordentlig sommerskur. Flammen gir meg ikke. Flammen gir meg. Det er grillen sin. Og nå vil jeg påstå at nå regner det ganske intenst ned i den grillen der. Ja. Du ser det der, da. Jo mer vann, jo mer grill. Ja, jo mer vann, jo mer grill, faktisk. Så sånn i forhold til bestillingen som Rune og jeg hadde, da, opp mot at... Vi skulle ville ha noe som brente uansett hver, så har jo Morten levert sakene. Men dette her er jo galskap! Jeg har spist en del av pappas koteletter, og de er jo stort sett sånn. Svidd på ene siden, lett hvite på andre siden. Kan man spise maten som ligger her nå? Det er litt høyt i magnesiuminnhold, men... Ja. Magnesium trenger vi jo egentlig, men kanskje litt mindre doser. Ja, du får nok dekket dagsbehovet og litt til. Den ser jo delikat ut. Bra. Nei, den så mer delikat ut på avstand, egentlig. Så. Hvorfor har vi smak på den? Ja, det er en bismak, altså. Der er det. Det er det, ja. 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 Nei, men da... Det er litt sånn metallisk. Da tror jeg vi står over det. Ja. Jeg vil si at når man ikke kan spise maten etterpå, så kan du bare drite og gjøre det hjemme, for da er det jo strengt at det ikke er vitsig. Nei, det er sant.